I tre kvart århundre har NRK spredt toner og ord ut over gamle, rynkete Mor-Norge. For å klare det ble sendenettet bygget ut med flere og flere og flere og flere og flere FM-sendere. Men aldri klarte FM-senderne å la tonene klinge klart og rent i hver innerste dal. Her er radiolytteren, fanget i et teknologisk dødvann av grumsete FM-bølger. Vår oppgave er å hjelpe ham ut i den nye digitale friheten. Men hvordan? Like før årtusene svinner, dukker en ny stjerne opp på radiohimmelen. En teknologisk utfordrer nærmer seg med nye løsninger for en ny radiohverdag. Digital radio. DAB. Tiden er kommet for et oppgjør mellom gammelt og nytt, mellom FM og DAB. Den gamle FM-teknologien, hvilke våpen har den i sitt arsenal? Enkel og velprøvd teknologi. Det kjente er alltid kjært. Vi vet hva vi har, men ikke hva vi får. Billige mottakere. En FM-mottaker er ikke stort dyrere å lage enn en kulepenn. Den nye DAB-teknologien. Hvilke strategier har utfordreren? DAB-teknologien går til angrep med ren og klar lyd, også i vanskelige norske dalfører med radioskygger og refleksjoner. Færre sendere med lavere effekt kan dekke samme område som FM-nettet og til en lavere pris. Med tilleggstjenester som trafikkinformasjon og programopplysninger gir DAB-radioen flere tilbud på en lettere måte, fordi mottakeren kan stå innstilt på samme frekvens over hele landet. Men viktigst av alt for lytterne, flere programmer. Radiokanalene til NRK er som en broket flokk med fugler, der hver synger med sitt nebb. NRK har allerede verdens to første heldigitale kanaler laget spesielt for DAB. Alltid nyheter, et falkeblikk for siste nytt, og alltid klassisk, der fuglekassa er en jukebox for høykvalifisert plateplukk. De tre basiskanalene teller også ned mot den digitale tidsalderen. P3, rett ut av rede. P2, en ugle etter innsikt og nye opplevelser. P1, en glad fugl som trives overalt. Men vi trenger noe mer. En storbykanal, NRK Metro. Enkel, effektiv musikkradio med formatert musikk for 25-45-åringer. Nyheter, sport og service fra hovedkanalene. Servert av populære programledere i primetime. NRK Metro sender over FM i de største byene, slik som Alltid Nyheter og Alltid Klassisk. Våre fyrtårn for nye digitale radioopplevelser. Men NRK Metro er ikke alene. Vi klekker stadig ut nye digitale radiokanaler. En stortingskanal som gjør det mulig å lytte til alt som sies fra Stortingets talerstol. Og det kommer enda flere kanaler. Dance Trance-kanalen MP3, og kanskje barnekanalen NRK Fantasi, NRK Alltid Jazz og Freske Fraspark i NRK Tradisjon. DAB-mottakerne blir etter hvert så billige at de kan markedsføres på bred basis. Dette skjer når salget av mottakere virkelig tar av i Tyskland, England og andre store markeder. Og nå er tiden kommet for selve den digitale redningsaksjonen. Mens radiokanalene sendes parallelt på DAB og FM, gjør vi livbeltet klar. Sendeselskapet Nordkring bygger ut DAB-nettet for å dekke minst 75% av befolkningen. NRK starter bred markedsføring i samarbeid med Nordkring og radiobransjen, og lanserer de nye digitale kanalene. Slik vil lytteren på tampen av FM-epoken få ørene opp for de skreddersydde DAB-kanalene. Så stenger vi FM-distribusjonen av de nye kanalene, og dermed må lytterne over til DAB for å få dette tilbudet. Først med praktisk talt alle lytterne trygt over den nye digitale radioen, kan hele FM-systemet termineres.
Så klarerer vi DAB inn for landing i år 2001 som det beste radioalternativet i Norge. Etter år 2010 vil DAB også være det eneste sendesystemet for våre radiokanaler. Og slik kan NRK fortsette å spre norske ord og toner ut over mor Norge og gi henne en digital ansiktsløftning inn i neste millennium.